Noen ganger så hender det at man oppdager en feil man har gjort litt lenger ned i strikketøyet, og da trenger man av og til å rekke opp. Hvis du er redd for å rekke opp for at du skal miste maskene, så kan du rekke opp med sikring. Måten du gjør det på er at du trer den ledige strikkepinnen inn i strikketøyet ditt før du trekker ut den pinnen som maskene dine setter på. Og rekker opp. Det gjør du sånn. Du begynner i enden. Stikker pinnen inn under den høyre tråden i masken. Det er den venstre, så den hopper du over. Stikk pinnen inn under den høyre tråden i masken. Hopp over den venstre. Stikk pinnen inn under den høyre tråden i masken. Hopp over den venstre. Fortsett sånn bort hele raden. Nå kan du se at pinnen ligger gjennom maskeraden her. Da kan du trekke ut den pinnen maskene dine sitter på. Og så kan du bare rekke opp uten å være redd for at det vil rakne når du kommer ned. Ditt du har gjort feil. Da er du klar til å begynne på nytt.